Hei og velkommen til episode 2. Denne gangen skal det handle om lys. I forrige episode så snakket vi om hva slags type kameraer vi kan anbefale, og det kommer faktisk mye an på hva slags lys man har. Selv webkameraer kan fungere veldig bra med mye lys. Stemmer. Også denne gangen har vi delt inn i 3 nivåer: enkelt, medium og proft. Vi starter med det enkleste. Ja, Lene, som du ser er det ganske mørkt her, så da aller først må vi skaffe mer lys. Det enkleste er å bruke naturlig dagslys. Finn det nærmeste vinduet du har, og sett deg foran. Hvis det er overskyet, vil du få et fint og mykt lys i ansiktet. Hvis det er direkte sol, så bruk gardinene for å dempe det harde lyset. Uansett så er det enkelt og gratis. Hvis du ikke vil være avhengig av å ha dagslys, så må du finne andre løsninger. Deriblant så kan du bruke lamper du har hjemme. Finn en lampe som du har liggende, for eksempel en kontorlampe som dette her. Så plasserer du den foran deg, litt skrått. Plasserer den litt opp i høyden, og peker den mot deg. Sånn. Det som fort kan skje da ved å bruke en sånn lampe du har hjemme, er at du får ganske harde skygger i ansiktet. Derfor er det lurt å bruke bakpapir for å gjøre lyset enda mykere. Og finn et bakpapir som du har liggende, en liten klype, kan være en klesklyper, og sett den foran lampa di. Da ser du at lyset vil bli enda mykere, og du får ikke så harde skygger. Det som er problemet er at det stjeler litt lys, så bare pass på at du har en sterk nok pære. Hvis du bruker en veldig sterk pære, så kan faktisk lampen bli så varm at bakpapiret tar fyr, så pass på at den ikke blir for varm. En løsning på dette her kan være å feste bakpapiret på et eget stativ litt foran lampen. Jeg har opplevd at lyset noen ganger blinker på kamera, og hvordan kan man fikse det? Det kan du fikse ved å bruke halogenpærer eller glødepærer som gir oransje lys. Det vil som oftest ikke blinke da. Dette er en sparepære, og med den er det mye større risiko for at det blinker. Samme gjelder lysstoffrør. Du kan kompensere for dette ved å justere lukkertiden på kamera, og dette ser slik ut. Hvis du vil eksperimentere mer med lys og få det til å se enda bedre ut, kan du bruke flere lamper samtidig. Det første du kan starte med er at i tillegg til at du bruker lampen med bakpapiret, så kan du legge til et såkalt backlight, eller baklys, hvor du får en veldig sånn fin glød rundt hodet og håret ditt. Dette er den såkalte Hollywood-looken. Du trenger ikke å ha bakpapir på den lampen, og om du vil at den skal synes eller ikke i kamera, det er opp til deg. Hvis du synes det blir for mye skygge på den ene siden av ansiktet, kan du jevne ut dette med en aluminiumsfolie. Du vinkler den sånn at lyset reflekteres mot ansiktet. Så det gjelder egentlig bare å være kreativ og eksperimentere slik at du får den looken du vil ha. Så kult, men da er det bare å begynne å filme da. Vi mangler faktisk en viktig ting. Lyden! Stemmer, det skal vi ha i neste episode. Hvis du vil lære mer om lys, kan du trykke på kanalen til meg eller Anders. Og hvis du vil se neste episode, så trykker du på meg. Når er det egentlig de kan trykke seg på min kanal? Litt senere, Lene. Du må bare bli litt flinkere først. Ja, skjønner. Og det er jo helt fantastisk. Da føler man seg veldig fri. Woohoo! Yeah!